Hei! I denne episoden av Ekspedisjonsskolen så skal vi snakke om sykdom. Det et stort og omfattende og viktig tema. Jeg sitter her med Erling Rosenstrøm, lege I Isfjorden. Hvor begynner man med sykdom? Altså, alt kommer an på hvor du skal. Skal du være I Norge? Skal du være I utlandet? Skal du være borte I flere uker? Det kort vei, lang vei til hjelp? Og så må du ta høyde for skader. Kan det være skader som skal skje? Eller det sykdom vi snakker om, sant? Det magesjau som sannsynlig fordi du skal til India og rense kloakken? Eller det fordi at du skal klatre I et sted hvor det sinnssykt mye steinsprang, så du må forholde deg til skader som kan skje, sant? Så det det sånne ting du må tenke gjennom på forhånd. Når det gjelder sykdom på tur, så tror jeg at I Norge så skal det noe til at på en måte sykdommen såpass alvorlig og farlig og akutt at du nødt til å behandle den for eksempel med antibiotika fordi du vil få hjelp I tide men du kan naturligvis få for eksempel anafylaktiske reaksjoner det betyr voldsomme, oppblussende, allergiske reaksjoner det det eksempler på, sant? Som hyperakutt Eller du kan, hvordan, hva må du gjøre med det? Nei, da bør du ha tatt høyde for det. Dette blir jo en veldig sånn medisinsk case-scenario, men da finnes det medisin som heter EpiPen, adrenalin, som du kan sette rett I en stor muskel, og så vil det kunne være livreddende faktisk. Du kan få et hjerteinfarkt på tur. Hvis du sammen med dine eldre foreldre, sant, så kan du få et hjerteinfarkt opp I lia. Hvordan skal du håndtere det, og skal du ha med deg medisiner for det? Det blir jo veldig komplisert ja, det blir det. Og litt skummelt for folk som ikke har den erfaringen. Ja, jeg vil si trolig ikke. Dette skal du ikke behandle på stedet. Du må forholde deg til det, men det kan jo hende at du en sted inne I Børgefjell, da, hvor det faktisk tar lang tid å bli evakuert, for det ikke flyvær. Sant? Så det kan ta en dag, eller kanskje to, å komme seg ut, selv hvis du skal ha inn en alpin redningsgruppe eller sånne ting. Hva gjør du da? Sant? Skulle du tenkt på å ha med deg hjertemedisiner på tur? Trolig ikke. Nei. Men det greit å ha tenkt igjennom en del ting, ikke sant? Så det synes jeg. Men hva det du kan gjøre da? Vi hadde en sesjon her tidligere hvor vi snakket om utstyr også, sant? Hva det som det viktigste? Både ved skader og sykdom, for eksempel hold pasienten varm. Hvis du har et hjerteinfarkt, og du I Børgefjell, og du har to dager fra hjelp, hva det viktigste du kan gjøre? Antagelig så det å holde pasienten varm. Mens du venter på at du skal få hjelp ut. Det ikke så mye annet du kan gjøre. Nei. Så selv på en måte erfarent helsepersonell vil få litt nøya hvis det stormer rundt deg, og du står opp og du får ikke opp teltet, og du på Finnmarksvidda, og du har en skade, og du vet ikke helt hvordan du skal håndtere det. Så det noe med å ha tenkt på å bruke de ressursene du har på en fornuftig måte, og gjøre det beste ut av situasjonen. Hva hvis du forkant av turen vet at du har en sykdom og må ta medisiner underveis? Det noe spesielt du skal tenke på da? Dette kommer nok litt an på situasjonen, tror jeg. Du på en tur med en gruppe med en guide, for eksempel? Eller du alene på tur med en kompisgjeng eller med familie? Så du skal to uker inn til Everest Base Camp? Ja. Med en guidetur, ja. Da det I alle fall viktig at du har informert den som skal ta deg med, den som ansvarshavende på en måte, en guide, om at du har den sykdommen. Informer om, for da kjenner du sykdommen din selv ganske godt. Hvis du har en diabetes, og problemet at du kan få føling, eller altså hvis du for eksempel tar for mye insulin, så vet, da skal guiden, og helst kanskje resten av gruppa, vite at da har du en sånn glukagonpenn, en sånn sukkerpenn som ligger på innsida av jakkelomma di, den ligger der, og den kan du sette, og da vil det gå bra. Og det vil gjelde forskjellige typer sykdommer, sant? Hør her, jeg har hatt epileptisk anfall. Det går greit, men dere må håndtere det sånn. Det ikke sikkert du skal reise til Trollveggen og klatre hvis du har epilepsi, men hvis du skal på sykkeltur en eller annen plass, så kanskje det går greit, sant? Men det litt sånn, altså, vær litt proaktiv, få litt oversikt over eventuelle sykdommer, og hvis du har et ansvar for dette, så må du også sette deg litt inn I hva som rett og galt, og hvordan du skal håndtere en del situasjoner. Og typiske vil jo være, sant, diabetes jo kanskje vanlig, epilepsi kan jo forekomme,
Det kan hende noen har hatt et hjerteproblem tidligere og vet at de, ikke sant, litt sånn folkesykdommer da. Hva hvis folk har psykiske sykdommer? Mm. Det noe de bør ta hensyn til før de reiser eller underveis? Ja, det jo et godt spørsmål, og det jo ikke noe lett svar på det. Og her det igjen forskjell på, det en gruppetur, eller det en kompistur, eller hva er situasjonen da? Men hvis man skal ha et råd, så vil jeg si ha stor åpenhet. Og det en tur med en guide, for eksempel, så, og du vet at du har hatt for eksempel episoder med depresjon eller angst, for eksempel, hvis du kommer veldig langt unna, hvis du langt unna hjelp, eller hvis du har episoder som du ikke helt kan vite når det oppstår, så du nødt til å være åpen på det, fordi at da vil man ha mulighet for å legge en liten slagplan, sant? Og jeg tror at hvis du åpen på det, så vil folk på en måte akseptere det og håndtere det på en helt annen måte enn hvis det kommer plutselig på dem i en litt presset situasjon. For da vil plutselig ting kunne se litt annerledes ut. Så det må være åpen og forberedt, tror jeg veldig fornuftig. Og hvis du har fått medisiner og sånt mot sånt tidligere, så skal du ha det med deg på turen også. Det liksom ikke sånn at du skal tenke at ting så utrolig annerledes. Du må være forberedt på samme måten som du ville vært hjemme. Og du må være forberedt på en måte som at du ikke har hjelpen tilgjengelig på 3 timer eller 3 dager eller 10 dager. Litt ettersom hvor du er. Sant? Mm. Det er jo det som er hele clue her. Vær forberedt sånn at du kan håndtere ting i mye, mye lengre tid enn du ville kunnet hvis du var for eksempel sånn her på i Madserud Allé som vi sitter nå, eller i Oslomarka, sammenlignet med hvis du midt ute på Grønlandsisen, eller i fjellene i Himalaya. Mm. Altså, med en gang man utenfor Europa, så kanskje mageinfeksjoner et av de største problemene. Mm. Har du noen gode tips til hvordan man unngår det? Ja, og nei. Det ofte vanskelig, for mat må du ha, sant? Mm. Men jeg vil jo si at for det første, vær nøye med hygiene på hender og på hva du borti og tar på og sånt. Bruk sprit, ha med deg en sprit i lomma hele tiden. Hold deg unna kjøttvarer, vær vegetar, i hvert fall før du skal opp på et fjell, sånn at du på en måte har sikret deg, for det noe med, selv om du har lyst på en deilig burger en eller annen plass, så har det noe med konsekvenstenkning å gjøre. Altså, det kan hende at du har mer lyst på en god tur enn en god burger. Mm. Og det litt viktig å ha det i bakhodet. Mm. Sånn at du hele tiden tenker at kvernet kjøtt, det vil jeg liksom holde meg unna. Grønnsaker som vasket med vannet, som jeg vet urent, det vil jeg kanskje holde meg unna. Alt som skrelt er greit, alt som kokt er greit. Grønnsaker stort sett greit, sant? Hold god håndhygiene. Hvis du vet at det dårlig vann, så kanskje du skal ha med deg noen vannrensetabletter. Mm. Litt sånne ting da. Hvis du først har blitt syk, så det også veldig litt... Er du i en by? Er du langt opp til fjells? Er du i stor høyde? Så vil sånne ting også ha noe å si for hva du velger å behandle, eller ikke behandle. For behandlingen av magekatar, magesjau, i all hovedsak, det drikk rikelig med vann, og drikk og drikk og drikk, så du ikke blir dehydrert. Det hovedpoenget. Mm. Av og til så skal man behandle dette med antibiotika. Og hvis du på spesielle plasser, og det helt spesielle omgivelser, så kanskje du skal ha den terskelen noe lavere enn du ville hatt andre steder også. Så da kan det hende at du skal ha for eksempel antibiotikabehandling, men ikke bruk det som en hovedregel, for det som en hovedregel ikke nødvendig. Og hvis du skal ha den behandlingen, så kan det jo være et godt råd å gå til et apotek lokalt der hvor du fordi de ofte har antibiotika som tilpasset den floraen som florerer i det området. Mm. Men kan det være en utfordring å få resept da? Eller? Det kommer også an på hvor du men det ganske mange steder i verden hvor resept hvor de ikke vet hva det Ja. Det noe man kan ta i forkant? Ja, det finnes jo sånne drikkevaksiner og sånt, men det litt for å tilfredsstille syken, tror jeg. Du skal ha litt flaks hvis du treffer akkurat det du har vaksinert mot. Ja. Så det ikke noen, det finnes ingen gode vaksiner mot magesjau. Det gjør ikke det altså. Det finnes kanskje mot helt spesifikke ting, sant? Men i all hovedsak så det generelle hygieneråd og råd om hva du skal spise som egentlig gjelder. Mm. Hvis du i for eksempel Kathmandu og havner på sykehus, det noe spesielt man bør tenke på? Eller bør man ta første fly hjem? Nei, du bør ha forsikringen i orden.
Det veldig greit. Og husk på at det enkelte restriksjoner hos en del forsikringsselskaper. For eksempel hvis du skal høyt I fjells, eller hvis du på noe som kalles en ekspedisjon, eller hvis du ute mer enn 4 uker for eksempel, så det ofte sånne tillegg da, hos forsikringsselskapene. Mm. Så det kan være greit å tenke på. Så det selvfølgelig forskjell på sykehus. God sykehus, dårlig sykehus. Lokale småsykehus, større sykehus som tar imot internasjonale pasienter. Prøv å finne noe som har høy standard, hvis mulig. Mm. Hvordan vet man det når du står der med... Ja, det må du nesten ha tenkt litt på forhånd, tror jeg. Ja. Ha sjekket det litt ut. Ja. Eller reise med noen som vet hvor de skal. Ja. I en del tilfeller, hvis det alvorlig sykdom, så nok det beste rådet også å komme seg hjem. Og det går litt på Da vet man hva man har, og hvis, så fremt du I stand til å reise, så vil forsikringsselskapet dekke det. Mm. Og hvis du skal opereres og sånt, og det ikke helt hyperakutt, så tror jeg det et veldig godt råd å prøve å ta med seg det hjem hvis du I et såkalt usivilisert land, hvor du I alle fall ikke har oversikt over hva som finnes og kvaliteten på helsevesenet. Mm. Hvis vi skal ta og oppsummere, så blir det jo, det et komplekst tema, det vanskelig logistikk, det vanskelig å vite alt, kan jo oppstå på tur. Mm. Det I hvert fall smart å ha tenkt igjennom en del scenarier, sånn at du har et sånn at ikke alt kommer plutselig på deg første gang hver gang liksom at du har tenkt igjennom en del ting sånn dette gjør jeg hvis det skjer kanskje du har skrevet en liten liste, kanskje du har med deg litt av bok sant? Kanskje du har med deg noen enkle medisiner og hvis du en gruppe at kanskje en har litt mer ansvar for de andre og at man har en åpen dialog alle sammen på hvis man bruker mediciner så skal I hvert fall noen vite om det, og dersom man har spesielle sykdommer, så må noen vite hvordan de skal håndtere det. Da tror jeg du har kanskje gjort det du kan. Mm. Man kan aldri gardere seg 100%. Nei. Sånn det. Ja. Hva, altså, reiser til fjerne strøk, ofte så krever du jo vaksiner. Mm. Og noen steder krever det jo til og med at du har stemplet vaksinekortet ditt. Her det egentlig bare å oppsøke for eksempel reisklinikken eller andre i Norge eller ditt lokale legesenter så finnes det lister på hvilke vaksiner som gjelder for forskjellige områder da. Mm. Og dette også litt sånn det varierer litt og det forandrer seg litt grann, da. Hvilke anbefalinger som gjelder og hvilken sesong det og det malariasesong og så videre men Så det må man egentlig bare sjekke for hver enkelt tur? Ja, det jo spesielle problemer for spesielle områder, og det bør man nesten sjekke hvis du skal til mer eksotiske områder og jungel og sånt, så burde man ha tenkt på det. Mm. Ja, det mye å tenke på rundt sykdom på tur. Det viktigste å være forberedt, tenke gjennom de scenariene som kan skje. Da har du I hvert fall et godt utgangspunkt for å takle det som eventuelt kommer underveis. God tur!